God morgen og velkommen til Civita frokost. Velkommen også til dere som hører på NRK P2. Mitt navn Torstein Ulserød, og jeg jobber til daglig I Civita og skal lede dette møtet. Temaet for dagens frokostmøte et av høyresidens favorittemaer, nemlig sløsing med skattebetalernes penger. Bakgrunnen for dette møtet er en bok som Aftenposten journalist Henning Kar Ekroll har skrevet. Den heter Skattepengene som forsvant. I denne boken så skriver Ekroll om en rekke eksempler på offentlige prosjekter som har gått galt, med lite hensiktsmessig bruk av fellesskapets midler som resultat, og med få konsekvenser for de ansvarlige. I dagens debatt så spør vi om norsk politikk og forvaltning preges av dårlig styring og ansvarsfraskrivelser, eller om det tvert imot slik at offentlig sektor I Norge I all hovedsak fungerer godt. Som vanlig har vi et utmerket panel, forfatter av nevnte bok, Henning Kar Ekroll, som også nyhetssjef I Aftenposten, Hilde Singsås, som administrerende direktør I Direktoratet for økonomistyring I staten, DFØ, Ove Vanebo, som advokat I Kluge advokatfirma, og Michael Tetzschner, som stortingsrepresentant for Høyre. Vi starter med deg, Henning Ekroll, som siden du har skrevet en hel bok om dette temaet. I boken din så skriver du om en rekke eksempler på svikt I offentlig sektor, med sløsing av offentlige midler som resultat. Hva det som kjennetegner disse skandaleprosjektene som du har skrevet om, og den sløsingen du beskriver I boken? Ja, vi kan jo gjerne begynne, siden vi her vi så kan vi jo bare nærmest høre gravmaskinen skrape ut penger fra statsbudsjettet over gaten, der Stortingets byggeprosjekt nå forsøksvis fullføres av entreprenørene. Og jeg synes det et prosjekt som overbyggende kjennetegner veldig mye, veldig mange av de prosjektene jeg har sett på. Dette jo et eksempel på et byggeprosjekt som har kommet dårlig ut fra start. Det har vært preget av manglende utredning, manglende kostnadskontroll, manglende kvalitetskontroll, manglende oppfølging, manglende kvalitet på kontraktsregimet, manglende evne til å ta beslutninger som kostnadsmessig fordelsaktige. Og det bare en veldig lang rekke av den samme type feil som har blitt gjort I veldig mange store offentlige byggeprosjekter. Som mange kjent med, så har jo kostnaden med dette prosjektet som startet som en renovasjon av Prinsens gate 26 økt fra vel 70 millioner kroner til 2,3 milliarder, og den veien dit har vært preget av nevnte problemer som jeg var inne på. Men det veldig betegnende også hvordan man mangler evne til å lære av egne og andres erfaringer og feil. Og der også Stortingets byggeprosjekt et godt eksempel. Fordi hvis vi ser rundt oss her, så det jo nedkjøring til Stortingets garasjen rett utenfor her. Den ble bygd på 80-tallet, og da var det jo problemer med både kostnadskontroll og grunnforhold. Det ble gravd på Vesselsplass på 80-tallet, på 70-tallet og på 2000-tallet. Da var det også problemer med grunnforhold. Men da Riksrevisjonen gjennomgikk prosjektet, så fant de ingen tegn på at man hadde klart å lære av de erfaringene som hadde blitt gjort den gang. Og da kan man jo gjerne si da at dette prosjektet I egenskap av å være det og har blitt styrt av landets nasjonalforsamling, veldig sentral for problemstillingen vi diskuterer her, nemlig sløse politikerne med andres penger. I dette prosjektet så satter politikere I presidentskapet fra Arbeiderpartiet, Høyre, Fremskrittspartiet, SV og KrF, og de klarte ikke en eneste gang å ta en beslutning om å kutte I kostnadene underveis, så det indikerer jo også at det en viss tverrpolitisk element I dette. Så med det utgangspunktet så tenker jeg at Stortingets byggeprosjekt kan stå som et sånn overbyggende eksempel på at når ikke engang landets øverste folkevalgte klarer å ivareta de økonomiske interessene til fellesskapet I sitt eget byggeprosjekt, så indikerer I hvert fall det at man har et krevende utgangspunkt, og det jo vanskelig å gå foran med et godt eksempel I resten av staten og offentlig sektor når man har den type eksempler som dette. Ja, du skriver jo også om en rekke andre eksempler på
både byggeprosjekter og IKT-prosjekter og andre ting hvor det ikke har gått så bra I offentlig sektor. Og Hilde Sandvik, du DFØ som du leder har jo som oppgave å legge til rette for god styring I staten og sørge for effektiv ressursbruk. Hvor treffende synes du Ekerhols fremstilling av skandaleprosjekter og sløsing I offentlig sektor dette et, dette et bilde som illustrerer noe generelt, eller det så å si uheldige enkeltstående eksempler? Ja, altså aller først har jeg lyst til å gi honnør til Ekerhol for å sette søkelyset på et tema som virkelig fortjener oppmerksomhet, nemlig betydningen av effektiv ressursbruk I offentlig sektor. Generelt det jo mest oppmerksomhet om hvor mye det bevilges til ulike formål, det kåres budsjettvinner og så videre. Og vesentlig flere enn I dag burde interessere seg for hva vi faktisk får ut av de pengene som bevilges til ulike formål. Og som Ekerhol beskriver så presist I boka si, han skriver nemlig «For hver eneste offentlige krone som brukes på noe dumt, blir det en krone mindre å bruke på noe fornuftig». Og det vil jeg si, alle som forvalter fellesskapets ressurser bør være seg dette veldig bevisst. Men så da til spørsmålet ditt, skandaleprosjektene vi leser om I boka til Ekerhol representative for offentlig sektor? Og det korte svaret på det etter min mening nei. Offentlig sektor langt fra feilfri, men før vi tar et dypdykk ned I alle de ulike problemene som vi sikkert skal gjennom, så har jeg lyst til å minne om at den norske forvaltningen I det store og hele veldrevet. I den forstand at effektiviteten høy I et internasjonalt perspektiv. Det få land som har mindre korrupsjon enn I Norge. Og for de aller, aller fleste statsansatte det jo nøkternhet som preger arbeidshverdagen snarere enn dyre reiser og overdådige måltider. Nå skal det sies at Ekerhol anerkjenner også dette I boka si, men jeg hadde lyst til å minne om dette nå innledningsvis. Når det da sagt, så det selvfølgelig mye som både kan og må bli bedre. Og her det viktig å huske på at effektiv ressursbruk handler om mer enn det å gjennomføre tiltak på en god måte, altså sørge for at kvaliteten holder mål, at ikke kostnadene kommer ut av kontroll. Det handler også om å velge de rette tiltakene fra start. Og med det mener jeg de tiltakene som gir størst nytte for samfunnet vårt. Satt på spissen nytter det jo lite å bygge en bro på en effektiv måte hvis broen ikke skulle vært bygd I utgangspunktet. Og min erfaring, I hvert fall for mine år I politikken, var at den typen litt sånn samfunnsøkonomiske betraktninger ble oppfattet som en teknokratisk tilnærming til politikken. Ja, nesten litt kynisk å begynne å bringe inn økonomien I politiske prioriteringer. Men etter min mening handler jo dette grunnleggende sett om å få mest mulig velferd ut av fellesskapets ressurser. Takk skal du ha. Michael Tetzschner, hva mener du om dette? De eksemplene vi hører om svikt og dårlig styring som Ekerhol beskriver uheldige enkeltsaker, eller det uttrykk for noen mer systemiske problemer, tenker du? Ja, det helt klart sammenheng med systemproblemer også. Da jeg forberedte meg til dette, så kom jeg I tanke om et Tolstoy-sitat. Han sier, eller lar Anna Karenina åpne med følgende, «Alle lykkelige familier ligner hverandre, hvor ulykkelige familier ulykkelige på sin egen måte.» Og det litt fristende å vri til det vi snakker om nå, nemlig at alle vellykkede prosjekter ligner hverandre. Hvert mislykket prosjekt har feilet på sin egen måte. Og det jo sånn, når ting klaffer, så tenker vi ikke på alle de kritiske faktorene og den risikoen man har vært igjennom, kanskje alle de gode beslutningene som tatt underveis, antisipert problemer, holdt seg til anbudsreglementene. Og da identifiserer vi ikke problemene. Så jeg synes det helt forståelig at Henning legger slik vekt på de mislykkede prosjektene. Og så spørsmålet om det noen fellestrekk ved det. Og jeg må jo si at jeg særlig interessert meg for styringssystemer I det offentlige. Man kan nok tro at Stortinget en nok så triviell byggeoverskridelse, men det mye mer enn det. Det snakk om et inkompetent presidentskap som ikke informerer det organ I Norge som skal treffe de reelle beslutningene om å bevilge pengene. De har satt seg en blindvinkel, som for øvrig
vår tidligere finansminister Sigbjørn Johnsen gjorde oppmerksom på at Stortinget rekvirerer penger. Fordi det stilles I, ut fra respekt for maktfordelingsprinsippet, et prinsipp jeg for øvrig sterk tilhengende av, men her fungerer det ikke så godt, fordi det betyr jo at man bare kan bestille de pengene man vil fra Finansdepartementet som legger inn tallene I budsjettproposisjonene. Og når da presidentskapet ikke fremlegger et prosjekt til reell avgjørelse for Stortinget, men bevilger etterskuddsvis, Så kommer vi ille ut. Ja, det var til og med slik at de store utvidelsene av prosjektet var jo tatt av presidentskapet mens man lot Stortingets plenum debattere månedgamle budsjettinnstillinger basert på et helt annet prosjekt. Man visste bedre, man lot Stortinget være I villrede, og derfor så har denne saken opprørt meg, ikke bare som skattebetaler, men også som medlem av denne folkevalgte forsamling, fordi når man kobler ut rasjonalitet, når man kobler ut regler som gjelder alle andre, så står man veldig dårlig til, og da skjønner man også at det går ut over selve Stortingets legitimitet. Og som Hilde var inne på, alle de fellesmidlene som vi samler inn fra folket veldig begeistret for Hennings åpningsbilde av en gjennomsnittlig lønnsmottaker som betaler 125.000 I året I skatt. Hvis man stadig har for seg at en person som betaler 125.000 I året I skatt, det 1 million I løpet av 8 år. 5 millioner misbrukte skattepenger, det å kaste alle hennes skattepenger for et helt liv ut av vinduet. Og det nettopp den holdningen vi skal ha når man tar beslutninger, og da må det være rasjonalitet I grunnen hvor vi hele tiden kan begrunne hvorfor disse pengene gjør mer nytte på fellesskapets konto enn på den enkeltes sparekonto. Ove Vanbo, som jurist I denne sammenhengen, og også tidligere politiker, kan man vel si, og kanskje også som menneske, Hva tenker du grunnen til at det går galt noen ganger I offentlig sektor, og hva grunnen til at det tilsynelatende ikke får så mange konsekvenser for de ansvarlige, som også Eckerold inne på I sin bok? Ja, som siden utfordrer meg som jurist, så får jeg vel svare som jurist, og det at det kommer an på. Fordi hvis man ser på de problemene som beskrevet, så det jo veldig mange ulike deler av offentlig sektor. Og jeg tror nok at det at man snakker om offentlig sektor veldig bredt, det gjør at det vil være veldig ulike problemer, avhengig av om det en kommune, eller et direktorat, eller et departement. Og på samme måte så tror jeg også at de eksemplene som man kan lese I boka også uttrykk for veldig mye forskjellig. Fordi det klart at noe her jo klassisk løsning, at man betaler for mye for noe, at man får budsjettsprekker og så videre, mens andre ting mer politiske prioriteringer, som man kan være enig eller uenig, men som det vanskelig å kalle det sløsing nødvendigvis av den grunn. Til det du spør om, dette med ansvar, så tror jeg nok at dette en viss grad vil henge sammen med hvordan offentlig sektor fungerer, for det jo sånn at ofte så vil det være vanskelig å plassere ansvaret. I en del tilfeller, sånn som det som skjedd på Stortinget med utbygging av diverse anlegg, så det klart at dette jo både politiske prioriteringer og disposisjoner fra presidentskapet og manglende oppfølging, samtidig som det virker som det en del dårlig planlegging. Og ofte I de tilfellene og store prosjektene så det vanskelig å peke ut og si at akkurat her lå det store problemet. Så det tror jeg nok vil spille en viss rolle. Du har jo også spurt meg tidligere om det kan være noe I lovgivningen, for eksempel opp mot rammene for arbeidsforhold, og det tror jeg nok vi kan avvise som en faktor, fordi hvis man ser på regelverket for statsansatte og ansatte I privat sektor og kommuner, så det ganske liten forskjell hvis man først gjør noe virkelig galt, og så da vil det være adgang til å gjøre noe. Men så kan det være, som du sier, at det at en del kvier seg for å peke ut de ansvarlige. Det kan skyldes flere ting. Det ene var, som jeg sa, det med at det kan være vanskelig å peke ut hvem som faktisk har ansvaret. Men noe annet ofte at man kanskje vil være litt tilbakeholdende, fordi man da kanskje tenker at I neste omgang så kan det da ramme en selv eller gå ut over andre prosjekter. Så jeg tror at det en del problemer der som det vanskelig å peke på.
Og så tror jeg også at man må skille mellom de mer grunnleggende årsakene og faktorer som kan forsterke problemet. Altså bare for å illustrere forskjellen. Hvis du får hodepine, så vil det antagelig være en annen biologisk mekanisme som gjør at du får hodepinen. Og da kan du ta Paracet. Men fravær av Paracet er jo ikke årsaken til hodepine. Og på samme måte så tror jeg nok at i offentlig sektor så det en del faktorer som gjør at du fort kan unngå ansvaret ved at det ofte mye midler, mens kanskje et styre ville bli stilt til ansvar av eierne. Jeg tror også at det i offentlig sektor veldig store prosjekter som i mange tilfeller overgår det man ser i privat sektor, og det som kjent ting som veldig vanskelig å styre. Og kompleksiteten i seg selv kan også bidra til at det vanskelig å stille noen til ansvar. Og alt dette, det vil jo selvfølgelig henge sammen med en del menneskelige svakheter, og jeg tror at det vil du selvfølgelig også finne i privat sektor, men det disse faktorene som gjør at det kan forsterkes i offentlig sektor, det tror jeg vi foreløpig kan si. Mikael Tetzschner, jeg vet at du også har noen meninger om dette med ansvarskultur og så videre. Det som Ove sier, det rett og slett for vanskelig, eller som du antyder kanskje, at det for vanskelig å identifisere ansvarlige og stille ansvarlige til ansvar i offentlig sektor, sammenlignet med privat sektor for eksempel? Og hvorfor det? Her det også viktig å skille mellom ansvar og skyld, bare så det jeg sagt, men den problemstillingen gjelder jo også i privat sektor. Ja, en viktig forskjell jo at offentlig drevne organisasjoner, særlig hvis politikerne direkte inne og har truffet beslutninger, der bygges jo opp et stort apparat til å undertrykke, skal vi si, signaler om at ting ikke går så bra. Og så kan det være at valgperioden nærmer seg slutten. Man håper at kanskje det etterfølgeren som må forklare overskridelser eller effekten av bortkastede penger. Vi snakker om folks bortkastede penger. Det ikke noe problem å identifisere beslutningene i det offentlige, selv ikke når de blir tatt utenom boken. Det mulig å gå tilbake til de kontraktene og se hvem som underskrevet det. Men det et stort problem hvis det slik at det kanskje et flertall av de partiene som kunne tenkt seg å rette et ansvar, som på en måte en del av problemet. Og da vil du se at det ikke noe stort ønske da, om å forfølge dette ansvarsmessig. Det private næringslivet har jo den fordelen at de ofte, som regel, så jobber de etter helt veldig klare mål. Et børsnotert selskap må jo til og med rapportere sine kvartalsmeldinger til børsen, altså under straffansvar under Finanstilsynet, hvis man ikke rapporterer om kontrakter som vinnes eller tapes, altså alt som har betydning for den kommersielle risikoen man ute i. Styret kan bli holdt ansvarlig hvis selskapet ikke riktig kapitalisert av hensyn til de som kreditorer i selskapet som leverer på kredit. Alt dette velregulert i det private næringslivet. Så har vi selvfølgelig også noen veldig store organisasjoner med ugjennomtrengelige og kanskje ikke så transparente forhold, som begynner å nærme seg en del av logikken i det offentlige. Så mitt svar etter å ha sett dette, det nettopp at man skiller ut det som kan være gjenstand for markedsrasjonalitet, og så lar man våre utmerkede politikere, for de jo ikke korrupte, vi kan glede oss over det, men så lar vi dem gjøre det de skal gjøre, lage lover, og så det ikke driftsorganisasjoner de på sitt beste når de setter seg ned og tar imot tillitsverv. Så at vi har respekt for hverandres verden og hverandres oppgaver, det tror jeg helt vesentlig. Og så det jo dette som bekymrer meg, at politikere blir ofte forelsket i en idé. Vi har brukt noe tid på å overbevise politikerne i Akershus, fylkeskommune og Bærum at en monorail ikke tingen hvis man skal betjene Fornebolandet. Vi hadde en slik diskusjon for noen år siden, nå ble det jo ikke noe monorail, men det var jo da en av våre kjente politikere som var veldig begeistret i monorail. Vi fortalte jo da at det var bedre med forgrening av T-banen, for da kan man bruke systemkostnadene som investert et sted, bare fordele det på ytterligere en baneforlengelse.
Men og vi prøvde å fortelle at da må du ha egne verksteder, egne vogner, egne i det hele tatt. Alle systemkostnadene skulle altså fordeles på 3,5 kilometer med skinner. Og at det offentlige i så fall måtte subsidiere hver billett omtrent på linje med billettene i operan. Og etter da har hørt alle disse argumentene så sier vedkommende jeg tror noe på monorail likevel. Og da må jeg si at hele vårt velferdssystem jo bygget på en rasjonalitet i bunn, at det lønner seg, samfunnet blir rikere hvis vi tar inn noe til fellesskapet som så løses mer effektivt, og så lar vi folk ellers bruke kjøpekraften sin slik de vil i markedet. For å følge opp litt mer dette her med påståtte manglene på ansvarliggjøring. Ekerol, du skriver jo en del i boken din om disse offentlige lederne. En del eksempler på ledere, nå snakker vi ikke om politikere, men forvaltningsledere i staten, som etter å ha blitt holdt ansvarlig for en eller annen skandale eller feil, om å gå av, går over i en såkalt spesialrådgiverstilling, gjerne med, hvor de gjerne beholder direktørlønnen sin, men da, og det, hvor det kan være litt uklart hva de egentlig skal gjøre noen ganger. Og dette jo noe som media ofte liksom ofte gjør et nummer ut av, og det på et vis forståelig også, men det er lett å liksom gjøre seg morsom på bekostning av disse, men det ikke også litt sånn at mange av disse menneskene jo også kompetente mennesker, selv om de har begått en feil, som noen ganger kan være mer av formell karakter. Er det så dumt at de kan bruke kompetansen sin videre innenfor den samme sektoren? Eller hva tenker du om den problematikken? Nei, altså det jo helt åpenbart at hvis noen fungerer dårlig som ledere og må bytte jobb, til å gjøre noe annet, så det jo bare bra at samfunnet kan utnytte seg av deres kompetanse på best mulig måte. Og det er ikke det som på en måte jeg tenker er kjernen i den problemstillingen, men det handler jo om samfunnets opplevde, altså i hvilken grad samfunnet opplever at det en reell konsekvens. Hvis en leder som har vært ansvarlig for et havarert offentlig prosjekt som har kostet fellesskapet mange 100 millioner kroner, bare kan gå videre til en spesialrådgiverlønn, jobb med samme lønn, så vil jo skattebetalerne, tror jeg, i veldig stor grad oppleve at det ikke en reell konsekvens. Altså den nedsiden for vedkommende veldig lite til stede. Og da kan man jo stille seg spørsmålet, ja vel, hvorfor må vedkommende ha samme lønn? Hadde det gått an å synliggjøre en konsekvens på en måte som gjorde at fellesskap oppfattet at det faktisk var en reell konsekvens? Og jeg tror også at en effekt av det, at man i så liten grad gjør dette, også er at insentivene til å lære av egne feil i mindre grad er til stede hos andre ledere i offentlig sektor, nettopp fordi man ser at den reelle konsekvensen av å gjøre ting på feil måte eller kaste bort store summer ikke er til stede. Og det er det som jeg mener er viktig med det elementet. Og så er det jo åpenbart at hvis folk har god kompetanse på et område, så skal man jo finne en plass til det der man kan få brukt dem på best mulig måte. Men det er ikke sikkert at man trenger å gjøre det på direktørlønn. Dette med å synliggjøre konsekvenser og ansvar, og ved at lederen må gå, det er jo som du sier, det er en viktig, det sender et viktig signal. Og det kan være viktig å kvitte seg med en dårlig leder og kunne gjøre det på en rask og effektiv måte, både i offentlig og privat sektor. Ove, jeg tenkte bare å høre med deg nok en gang som jurist. For dette jo noe som ofte liksom opprører i media og opinionen, at det liksom at det ser ut som ledere som har begått store feil, nærmest belønnes for å ha begått feilene med store etterlønnsavtaler, eventuelt spesialrådgiverstillinger eller hva det måtte være. I privat sektor så har man jo løst dette i en viss forstand ved at man toppledere typisk har såkalte etterlønnsavtaler, men som da betyr at de har frasagt seg oppsigelsesvernet, ikke sant? Som betyr at de kan sies opp på dagen mot at de får en etterlønn på et år typisk, som på en måte er en ganske rasjonell måte å gjøre det på. I staten er det vel litt annerledes for de som er under statsansatteloven, ved at den type avtaler for eksempel, så vidt jeg vet, ikke er mulig å inngå. Har du noen tanker om, og da får man ofte disse spesialrådgiverstillingene som et alternativ. Er det en god løsning, mener du, eller kunne man sette for seg andre opplegg her?
Så det jo riktig som du sier at det jo, jeg tror ikke engang det tillatt I staten å ha den ordningen med at du som virksomhetens øverste leder fraskriver deg oppsigelsesvernet mot etterlønn, det tror jeg ikke man har I staten. Og så kan man peke på at det ville kanskje løst noen ting, men jeg, etter å ha tenkt over det, så tror jeg ikke det, fordi for det første så vil jo ikke det løse mye av den hva skal jeg si, den tillitskrisen som ofte oppstår I kjølvannet av dårlig arbeid. Fordi for det første så får du den situasjonen at noen går av, men likevel får en grei etterlønn. Altså som, så det har jo disse fallskjermordningene hvor de fraskriver seg oppsigelsesvernet, vil jo omtrent være det samme som at man inngår en sluttavtale hvor man får et sluttvederlag som skattebetaleren ofte reagerer på. Mm. En annen ting at hvis vi hadde innført det I staten, så det ikke sikkert at man hadde brukt det I stort mann. Jeg kan jo se for meg at det har vært veldig politisk upopulært å akseptere den type avtale hvor folk får store fallskjermer. Men når det sagt, så tror jeg at sluttavtaler kan være fornuftige for å få folk ut av systemet raskt. For det jo klart at I oppsigelsesprosesser, for eksempel I offentlig sektor, så skal man I utgangspunktet følge forvaltningsloven. Og I den forbindelse så vil det ofte være mer tidkrevende prosesser, og hvis man da først har havnet I en krise hvor det nødvendig å bytte mennesker raskt, så kan en sluttavtale være fornuftig og rasjonelt, selv om det innebærer akkurat der og da veldig mye bruk av skattebetalernes penger. Og som når det gjelder denne spesialrådgiverstillingsordningen, så jeg nok litt mer pragmatisk der enn mange andre, fordi, altså bare tatt som et eksempel, da jeg var I Justisdepartementet, så jobbet jeg I sivilrettsavdelingen sammen med Janne Kristiansen, tidligere PST-sjef, som måtte gå av etter å ha røpet informasjon om etterretning I Pakistan. Og det klart at det hun gjorde der var jo veldig uheldig, fordi man skal jo ikke røpe den type opplysninger, men samtidig så det jo ganske usannsynlig at det gjorde henne uegnet til å jobbe andre steder I departementet, for eksempel. Og dermed så tror jeg nok at hvorvidt det lurt å gi en spesialrådgiverstilling, det vil komme helt an på om å være en konkret vurdering fra gang til gang. Mm. Men det ikke også sånn at hvis disse lederne som har gått av, hvis de så dyktige og har så etterspurt kompetanse, det nødvendig at de har rett til spesialrådgiverstilling? Da ville de vel lett fått seg en jobb om de søkte på en jobb, ny og eventuelt samme sted, men... Ja, jo, altså det kan man selvfølgelig si, men så det igjen det med at okay, hvis man da som arbeidsgiver finner ut at ja, denne personen kan ikke ha der, men vi trenger likevel vedkommende, så vil jeg jo mene at det lite fornuftig av staten for eksempel å la være å bruke den kompetansen. Så igjen så tror jeg at dette kommer helt an på. Også avhengig av hva slags kritikkverdig forhold vedkommende står bak. Ja, kort replikk, Mikael. Kan jeg bare peke på et problem der det snakket om å ilegge foretaksstraff. Nå vi over individnivå, men det var jo feilkoding på det som tidligere på menneskespråk het Bærum sykehus, nå det helseforetak under Viken. Og de hadde jo altså svindlet departementet, bevilgende myndigheter, for 8 millioner kroner ved å feilkode. Det betyr at de lot som om de hadde utført mer kompliserte operasjoner enn det de faktisk hadde gjort, og så tok de pengene. I privat sektor hadde man ikke vært tvil om hva man hadde gjort da. Og det ender jo både med at de ansvarlige, de fortsetter i andre stillinger, og går ikke ned I lønn, og selve foretaket, de som skal levere helsetjenester, de fikk altså millionbeløp I foretaksstraff. Men det går jo da bare utover skattebetalerne I deres egenskap av brukere av helsetjenester. Så igjen så vil jeg også si at her det et veldig sterkt incitament å ansvarliggjøre privat sektor, for da går det direkte på eiernes oppsparte midler, det går på egenkapitalen. Og da går det ikke årevis med granskninger før de folkene som skal være ute, ute. Så derfor, dette også et veldig godt argument for å trekke inn skal vi si, private leverandører I byggingen av velferdsstaten og levering av tjenester, for da kan man nettopp innta en hard og kompetent kundeholdning når man etterspør på vegne av innbyggerne. Hilde Singsås, du hadde en... Ja, altså, man kan jo få inntrykk nå av at nærmest det helt fritt fram for å sløse og gjøre feil, det får ingen konsekvens, og jeg har lyst til å minne om at det ganske sterke insentiver I staten for å unngå feil.
Det er masse tilsyn og kontroll, Riksrevisjonen, kontroll- og konstitusjonskomiteen, mediene følger nøye med. Så om noe vil jeg si, selv om det kanskje ikke er så musikalsk å trekke fram det akkurat I dag, at det kanskje en overdreven forsiktighetskultur som preger forvaltningen I mange sammenhenger. Og at frykten for å gjøre feil gjør at man kanskje lar være å gjøre noe man burde gjort, at man burde tatt en risiko for det et, jeg vil minne om at også statlige virksomheter må kunne ta risiko. Styrer vi mot null risiko, da vil vi gå glipp av store muligheter, både for å bedre kvaliteten på offentlige tjenester og redusere kostnadene. Sammen med det å ta risiko hører det selvfølgelig også å ha god risikostyring, som alle statlige virksomheter pålagt å ha. Man må gå systematisk gjennom det som kan gå galt, både på et operasjonelt nivå og på et strategisk nivå. Og så får man sette I verk tiltak da, på de områdene hvor man ikke kan ha risiko, for på noen områder skal det være nulltoleranse for feil. Og så må man klargjøre hvilken risiko vi faktisk villige til å leve med. Og gjerne forankre den risikotoleransen hos eieren, som I vårt tilfelle da, gjerne departementet og Stortinget. Men det kan ikke være nulltoleranse for feil I staten, og det det sannelig ikke heller. Og det må være mulig å ta risiko I staten, men man må styre risikoen på en god måte. Ja, jeg tror du inne på noe viktig der med risikoforståelse og risikostyring og så videre, men det vel også noe som mange har vært opptatt av, ikke minst etter 22. juli-hendelsen, at vi kanskje, vi har jo en litt sånn revisorkultur I stadig økende grad også I staten, hvor det blir veldig mye oppmerksomhet om ofte små formalfeil og veldig stor frykt for å unngå små, man gjør mye for å unngå små formalfeil, samtidig som man ser eksempler på at de helt store feilene og helt katastrofale feilene, de får kanskje ikke alltid store konsekvenser. Det et problem? Jeg tror du inne på noe, at selv den minste feil blir ofte, får ofte store overskrifter. Og det klart, hvis hver statlig virksomhet skal både forebygge og forhindre en hver tenkelig liten feil, så blir det jo mindre penger igjen til å drive med verdiskapingen, for å bruke ditt vokabular, altså mindre penger til å faktisk levere velferdstjenester. Men som jeg var inne på, risikostyring handler jo også om den strategiske risikoen. Altså å stille spørsmålet om det man faktisk holder på med tjener formålet, oppnår vi det vi til for. Den typen spørsmål bør man også stille seg når man driver risikostyring. Ikke bare jakte på de småfeilene litt hist og her. Da det først Ove, hvis du fortsatt hadde en replikk til... Det var kanskje det med ansvarliggjøring du var på... Ja, altså noe ble jo tatt nå, men jeg kan nevne ting jeg synes litt pussig når det gjelder, også hvis man da først skal gi straffereaksjoner og bøter, som Mikael innom, så det I Norge blitt en veldig omfattende tradisjon nettopp for dette med foretaksstraff, altså at man går på foretak som helhet. Men det som jeg synes veldig pussig der jo at det jo også mulighet for å ilegge bøter for individuelle tjenesteforsømmelser. Altså det jo en rekke bestemmelser I straffeloven som ville gitt mulighet for å bøtelegge også enkeltpersoner som da, kanskje hvis de da helt klart peker seg ut I offentlig sektor for å gjøre feil. Så jeg tenker at her jo, det viser jo egentlig hvor sammensatt at det jo alt fra strafferettspleien til ansvarskultur, til risikostyring, som gjør at man får disse litt merkelige utslagene, hvor man gjør veldig få stilles til ansvar. Henning? Ja, jeg synes det veldig interessant, den diskusjonen, den balansen mellom på en måte en konsekvenskultur og det å ta risiko. For det jo klart at vi vil jo ikke ha det slik at, altså hvis det noen som skal ta risiko, så det jo I utgangspunktet staten som gjerne skal gå foran med og gjennomføre en stor del innovative prosjekter som andre ikke kan gjøre. Men jeg vil gjerne understreke at mange av de prosjektene jeg har sett på, de fleste faktisk, de av en karakter, det ikke noe spesielt innovativt ved prosjektets karakter. Altså, man gjør de samme feilene som man har gjort mange, mange ganger før, og som kunne vært unngått hvis man bare hadde lest en eneste revisjon eller granskingsrapport fra et annet byggeprosjekt eller IKT-prosjekt. Så det viktigere å skille mellom på en måte, den risikoen man må ta for å få drive samfunnet fremover, og den risikoen man bør absolutt unngå ved å lære av de feilene man har selv gjort eller andre har gjort før. Og det det jeg opptatt av når jeg tenker på konsekvenskultur. Altså, og det klart at det jo ikke ønskelig å ha en situasjon der man ikke klarer eller vil ta risiko I de delene av staten, der man bør ta risiko
fordi man redde for konsekvensene det får. Men her, og her det jo en vanskelig balanse, men jeg mener i alle fall at i veldig mange av de prosjektene jeg har sett på, så det åpenbart at man hadde klart å unngå de feilene som har blitt gjort, hvis man hadde hatt evne til å lære av tilsvarende feil som har blitt gjort før. Ove? Jeg skal ta offentlig sektor litt mer i forsvar, fordi det man ofte glemmer her jo at I en del tilfeller så det klare politiske prioriteringer som står bak at man bruker mye penger. Nå skal jeg bruke to eksempler fra min egen tid i Justisdepartementet. Det ene går på politidirektoratet. Politidirektoratet omtalt i Ekerås bok som et eksempel hvor man da bruker veldig mye digital konsulenthjelp og bruker svært mye penger på det. Og det klart at det et eksempel hvor man ser at skattepenger brukes i veldig stort mån. Men samtidig så det også veldig klare politiske føringer om at politidirektoratet ikke skal ese ut. Og hvis man hadde ansatt disse personene i direktoratet, så hadde man i hvert fall fått kritikk for at ja, men bare se på det sentrale byråkratiet som bare øker og øker. Så her det jo en klar interessemotsetning. Det andre fengselsbygging. Vi bygger ut to store fengselenheter på Sørlandet, og der et veldig godt eksempel på at det offentlige har gjort godt forarbeid, fordi der har man tatt utgangspunkt i ulike modulbygg, som gjør at man kan standardisere og dermed spare penger i stedet for å komme med nye prosjekter som har ulike arkitekturer fra gang til gang. Men i det tilfellet så har politikerne allerede på forhånd bestemt hvilke kommuner som skal ha disse fengslene, og dermed så har de som da har eiendom i disse områdene klart å presse opp prisen antageligvis. Mens hvis vi da hadde gjort dette på en annen måte ved å legge opp til at kommunen skulle konkurrere om å tilby de rimeligste tomtene og mest egnet tomtene, så ville man kanskje også fått et annet kostnadsbilde der. Og når det gjelder fengselsbygging så det også eksempler på at vi fra sentralhold, også fra byråkratiets side, sier at dette ville være det mest kostnadseffektive. Men så kommer det en lokalpolitiker som sier at akkurat i mitt område så må vi bygge om dette gamle fengselet som ikke har vært pusset på flere hundre år. Så igjen, jeg tror at det her må man få fram hele bildet, og at ofte så det rene politiske prioriteringer som gjør at ting blir kostbart. Ja, det du tar opp der med sånn kritikk av konsulentbruk vel en gjenganger i media hvor det det blåses opp at det brukt x antall millioner på konsulenter. Vi hadde jo det samme i denne ILPI-saken med UD i fjor, hvor var det VG som lagde en stor reportasje om at UD brukte konsulenter. Men som du sier så har jo UD samtidig press på ikke ansette flere byråkrater, og da skal du drive samtidig som bistandsbudsjettet øker, så skal du drive kunnskapsintensiv virksomhet der hvor noen skal administrere penger på en forsvarlig måte, så trenger man jo, ja, ofte det jo enten ansatte eller konsulenter, da. Så det jo på en måte, ja. Ja, ofte det også helt perfekt rasjonelt å bruke konsulenter, nettopp fordi du kan få spesialkompetanse og bistand i en veldig avgrenset periode, fremfor da å ansette og da sørge for at man får kritikk for å få flere i statlig sektor. Hilde, du hadde Nei, jeg vil bare underskrive på det at styring i offentlig sektor vesentlig mer komplisert, tror jeg, enn styring i privat sektor. Jeg tror i hvert fall det litt enkelt å bare si se til næringslivet hvor flott de klarer å styre, og så skal offentlig sektor lære. Det sikkert mye vi kan lære. Jeg kjenner ikke næringslivet godt nok til å si det, men jeg sikker på at det mye å lære. Men det noe med å huske på at statlige virksomheter styrer etter politisk fastsatte mål, som også kan endre seg over tid. Ikke sant? Hvis noe viser seg å bli mer upopulært enn man hadde trodd, så må man gjerne ha nye runder. Og også endringer som skal gjøres kan ikke nødvendigvis bare besluttes uten videre. Sånn må det selvfølgelig være. Vi lever i et demokrati hvor beslutningene skal tas også på et politisk nivå. Men det gjør jo også at det mange flere hensyn å ta enn det smale hensynet til effektiv ressursbruk. For mange virksomheter så vil for eksempel målet om at det skal være arbeidsplasser i hele landet legge ganske tunge føringer på virksomhetens muligheter til å sette i gang med effektivisering som kanskje et privat selskap ville gjennomført. Og man må ta mer hensyn nettopp til hvor vanskelig det å få det gjennom i forhold til velgere og den typen hensyn. Så styring i offentlig sektor komplisert. Desto viktigere, hvis jeg kan få lov til å legge til det, å sørge for at man i hvert fall tar beslutninger på et godt grunnlag. For mye av det som kjennetegner de prosjektene som har gått galt i boka til Ekerol, jo det at de tatt på et mangelfullt grunnlag. Og det høres litt sånn tørt og kjedelig ut, men kolossalt viktig.
og Direktoratet for økonomistyring, som jeg der leder, vi har gått gjennom en god del statlige utredninger. Og den gjennomgangen viser at det et betydelig rom for forbedringer. For eksempel så halvparten av de utredningene vi har sett på, så har man ikke beskrevet hvilket problem man faktisk skal løse, eller hva som målet med tiltak. Enda flere ser bare på ett mulig alternativ, til tross for at man egentlig pålagt å vurdere flere. Og når det uheldig, så det jo, for det nesten alltid flere måter å løse et problem på. Og man vet jo strengt talt ikke om man har funnet den beste løsningen hvis man ikke har sammenlignet det med et eneste alternativ. En tredje svakhet at nytten ofte overselles mens kostnadene undervurderes. Bør høres kjent ut. Og til sist så mangler det alt for ofte en vurdering av forutsetningene for en vellykket gjennomføring. Og det sier seg jo selv, det nytter lite å ha kommet opp med et godt forslag til tiltak hvis andre forhold gjør at det ikke lar seg gjennomføre i praksis. Så gode beslutningsgrunnlag, der man faktisk tar seg tid til å tenke gjennom de helt grunnleggende spørsmålene, hva problemet vi skal løse, og hva den beste måten å løse det på, det vil jeg løse mange problemer, tror jeg. Ja, klart. Ja, vi var inne litt på dette med konsulenter, og det blir jo ofte, det kjører seg ofte fast i en sånn nærmest prinsipiell diskusjon om man skal bruke ansatte i staten eller leie inn konsulenter, om det greit eller ikke. Det som interessant med de prosjektene jeg har sett på, at graden av konsulentbruk har ikke noe særlig å si for nødvendigvis hvor galt det går. Det handler jo om i hvilken grad prosjektet godt eller dårlig styrt. Og det som et interessant element med konsulentbruken der, jo at konsulentselskapene har jo ikke noen eierskap til prosjektet. Deres insentiv for at dette går bra, det jo oftest bare av en omdømmemessig karakter. Hvis de kan dra dette ut i tid, så vil de jo kunne tjene mye penger. Og da det litt interessant å se på den britiske modellen, for de hadde jo på 2000-tallet en lang rekke store offentlige prosjekter som gikk galt, eller ble mye dyrere enn planlagt. Og de har jo lagt en egen statlig organisasjon med prosjektledere som har ansvaret for å drive gjennom store, kompliserte prosjekter, byggeprosjekter, IKT og så videre. Og det ser ut til å ha fungert ganske bra. Og der jo modellen da at man har statlig ansatte prosjektledere med spesialistkunnskap på de områdene som man ofte har behov for å gjennomføre store prosjekter innen. Og det jo en modell man kunne sett på som aktuell, i stedet for å ha denne evige diskusjonen om hvorvidt man skal ha konsulentselskaper involvert eller ikke. For veldig mange, det som kjennetegner veldig mange av de prosjektene jeg har sett på, at det går galt i organisasjoner som skal drive med noe de ikke har kjernekompetanse på. Du har en organisasjon som skal anskaffes IKT-prosjekt, men de har ikke kunnskap på store IKT-prosjekter. Du har Stortinget som driver nasjonalforsamling, men plutselig skal drive et stort byggeprosjekt. Dette den type eksempler som ofte ser går galt, og det som trengs da god prosjektstyring. Og da spørsmålet, hvor henter man den prosjektstyringen fra? Og der ser det ut som britene har klart å komme opp med en ganske god modell. Ja, Mikael, kort replikk. Ja, altså, jeg støtter det veldig, at man må tenke på hvilken organisasjon det vi har, hva kompetansen der, og svært ofte, så, i særlig forbindelse med store, omfattende IKT-prosjekter, så går man ut med sånne visionære, at vi skal gjøre noe som helt unikt, det skal ingen har sett det før, det skal være verdens beste system. Og da skal man virkelig trekke i bremsene og stille spørsmål. Hvorfor har ikke noen andre utviklet dette? Det liksom ikke så fint å bruke systemer som andre allerede har operert. Jeg har lyst til å reklamere for også et vellykket prosjekt som ble gjennomført av en organisasjon som er den som kan mest om tunnelbanedrift i Norge, nemlig det eneste som driver med tunnelbanedrift. De har sikkert sett at vi har fått nye T-banevogner. De er altså levert ut fra prinsippet om hyllevare. Man hadde satt krav om at understellet, altså boggen, skulle være kjent i 10 års drift fra en annen tunnelbane som både går i lukket under bakken og i åpent lende, fordi det gir spesielle isningsforhold. Og så skulle det være samlingbart land med kuldegrader om vinteren. Og man fikk altså de vognene som kom opp, gikk en vintersesong, to vognsett, måtte ikke tilbake til Tyskland for å modifiseres en gang. Man kunne gå rett i serieproduksjon. De ble levert
til dels før tidsplanen og på budsjett nøyaktig. Men det var nettopp fordi ingen gikk ut og sa nå skal vi ha noe helt annet som ingen har sett før. Man skulle rett og slett få moderne vogner. Det eneste som var nytt var designen, og den lager ikke så store problemer. Ja. Ja, Ove, kort. Ja. Jeg tror Mikael inne på noe, dette med at nå graver vi oss ned I problemene, men da blir også spørsmålet, hva som løsningen? Altså, hvordan kan vi unngå at man bruker veldig mye penger? Og jeg tror nettopp det med at man må ha noen referanser, og så man må vite hva som sammenlignbart. Og da gjorde jeg hjemmeleksa min før jeg kom hit. Jeg leste meg litt opp på disse gamle undersøkelsene fra Daniel Kahneman, og prøvde å sette litt på forskningen fra ulike akademisk litteratur, og det som ser ut til å være noe av suksessfaktoren I de prosjektene hvor man unngår overskridelser, at man begynner å se på hva det som sammenlignbare prosjekter. Og et veldig godt eksempel vil jeg mene hvordan jeg tror det kommer til å gå med kommunesammenslutningsprosessen. Fordi når man da har forsøkt å regne ut I en del tilfeller hva man vil spare I kommunene, så har man sett på, ok, men hva skjer hvis vi går fra 2000 til 5000 innbyggere I denne kommunen, hva vil da skje? Og så begynner man da å bruke mer store aggregerte tall, mens man glemmer å se på, ja, men hvis man ser på kommuner av denne størrelsen, og med disse geografiske avstandene, hva det som pleier å skje der? Jeg tror at det mye mer relevant, at man da begynner å se nærmere på hva det som sammenlignbare prosjekter, I stedet for da å komme med ulike modeller som politikere ofte har en tendens til å se seg blinde på. Hilde, jeg har lyst til å spørre deg, siden du har ansvar for det før, og litt I forlengelsen av det vi var inne på nå nettopp. Er det noen andre land som på en måte som gjør det mye bedre enn oss, som mye flinkere enn oss på offentlig styring, som du kjenner til? Eller hva vet vi om det? Det I hvert fall et veldig viktig spørsmål å stille seg. Eller vi spesielt gode I Norge, egentlig? På noen områder vi gode, så det jo gjerne sånn at ett land ikke best på alt. Ulike land spesielt gode på ulike ting. Ja. Neste uke skal DFØ ha en svær styringskonferanse, hvor vi samler hundrevis av ledere og ansatte I staten for å se nærmere på effekten av offentlig virksomhet. Der stiller vi nettopp spørsmålet, virker det det vi holder på med? Og da har vi invitert flere, både fagfolk og embedsfolk fra utlandet. For eksempel så Nederland veldig gode på jeg har jobbet mye med sånne områdegjennomganger, hvor man nettopp opptatt av hva får vi igjen for ressursene på innenfor en bestemt sektor. Der tror vi at det mye vi kan lære av nederlenderne. Det kommer en fra Danmark, for også danskene jobber mye med styring. Og det som kjennetegner landene I hvert fall vi ser mye på, som våre naboland og New Zealand, en del nordeuropeiske land, det at vi strever med akkurat de samme tingene. Og så har vi på noen områder noe å lære bort, og de noe på sine områder. Så tror ikke vi jo da, som jeg var inne på innledningsvis, et ganske veldrevet og effektivt land med gode institusjoner. Så vi har mye å lære bort, men det absolutt mye å hente på og følge med på hva som skjer. Men det varierer jo sikkert, som du sier, fra ingen gode på alt og så videre. Det noen sektorer hvor vi spesielt gode I Norge, som kan trekkes frem som forbilder? Jeg har ikke grunnlag for å trekke fram bestemte sektorer, men... Eller noen offentlige forvaltningsorganer eller statlige virksomheter som spesielt gode på styring? Jeg synes det vanskelig å trekke fram enkeltvirksomheter, men det som et sted ofte mye spennende informasjon å hente, jo sånne benchmark, altså sammenligninger, for eksempel internt I en sektor på tvers av virksomheter. Og det man skal ikke legge alt for mye I den typen sammenligninger. Det kan være mye som skyldes at ting forskjellige virksomheter imellom. Men det å få opp sammenligninger som gjør at de som hva skal jeg si, litt middelmådige eller ikke så gode, har mulighet til å lære av de som lykkes, der tror jeg det ligger store muligheter, og større muligheter enn vi kanskje benytter oss av I dag. Mikael, kort replikk. Jeg så heldig at jeg jobber en del sammen parlamentarisk med våre kolleger I andre nordiske land. Og hvis du spør etter land som gjør det bra I betydning for mye ut av ressursene, så det Finland. De har en realisme I sin tilnærming, også hvis du ser på deres historie, hvordan de har måttet tilpasse seg. Det er et folk jeg respekterer, og skal man si, det noe som ligger I den nasjonale naturen? Nei, det også fordi de har hatt tøffe rammer å innordne seg.
Og Norge dessverre den andre enden, fordi det har bredt seg en holdning til offentlige penger. Når de først hentet ut av familien og bedriftene, så er de egentlig herreløse. Man har da et politisk apparat som mer enn gjerne betjener seg av disse pengene. Og så vil jeg våge en såpass frekk formulering at selvfølgelig, mine kolleger på Stortinget velmenende mennesker. De engasjert på sine sektorer. Og man gjør så godt man kan med å understøtte de prioriteringene man arbeider for i politikken. Men i tillegg så må man heller ikke se bort fra at penger som herreløse, de blir også råmateriale for gjenvalg. Hvor det andre hensyn enn det rasjonelle, det formålsrasjonelle som kanskje kan komme inn og påvirke hvor pengene skal brukes. Og derfor så må vi ha systemer som gjør at man også kan argumentere reelt for at de pengene som vi disponerer på vegne av noen, og som ikke herreløse, for de har alternativ anvendelse både i familiene, eller jeg må jo nesten nevne det også, at nå får vi 30 nye kontorarbeidsplasser i stortingskvartalet, men ifølge de tallene jeg regnet om fra Hennings bok, så kunne det også vært 3000 sykehjemsplasser. Så det klart at vi må passe på at alle beslutninger som tas, som går ut på å bruke andre folks penger, blir på en måte som ligger nærmere våre egne prioriteringer hvis pengene hadde vært våre egne. Ja, vi nødt til å begynne å gå inn for landing her nå straks. Det skal få et lite sånn minutt til å runde av, og vi startet jo her med byggeskandalen på Stortinget. Det kanskje et unikt case på mange måter, men noe av det det har til felles med mange andre eksempler på svikt, det jo at det mye penger. Og kan det være sånn at den pengerikdommen vi har i Norge, at det har rett og slett fører til at vi sløser fordi vi kan? Dere kan ta med dere det og eventuelt oppsummere andre ting i avslutningsrunden. Da får dere et lite minutt hver, og vi starter med samme rekkefølge som vi begynte. Vær så god, Henning. Ja, dette jo et spørsmål jeg har reflektert en del over og snakket med mange om. Finland jo nevnt som et eksempel, og der jeg hørt blitt trukket fram mange ganger. Jeg tror, altså det et litt ledende spørsmål, men jeg tror svaret på det ja. Det at man har tilgang til så mye offentlige penger gjør det jo lettere å kamuflere dårlig prosjektstyring og inkompetanse til en viss grad, fordi man kan kompensere med å bruke mer penger for å løse problemer som oppstår underveis. Og jeg synes det bare et litt interessant eksempel der jo denne redningshelikopteranskaffelsen som det har vært skrevet en del om nå i det siste. I 2002 mener jeg det var så besluttet Stortinget at man skulle bytte ut de gamle Sea King-redningshelikopterne. Og sånn det ligger nå, så vil det ha gått 20 år før de blir byttet ut. Og det har vært en ekstremt kompleks og omfattende anskaffelsesprosess, kostbar med mange problemer, og tilbakemeldingen fra leverandørene har vært at anskaffelsesprosessen har vært kompleks. Og da vil jeg bare understreke det at i 1969, da vi kjøpte Sea King, så tok det 3 år å få helikopterne på plass uten at man hadde tilgang på de samme oljepengene som i dag. Og det jo en indikasjon på at det noe som ikke er sånn det bør være. Hilde? Ja, så med tanke på at vi da tross alt et ganske effektivt og veldrevet land, så skal jeg være forsiktig med å si at vi sløser mer enn land som fattigere enn oss. Likevel så tror jeg vi må erkjenne at pengerikeligheten har gjort noe med oss. Det har gjort noe med de allmenne forventningene til hva det offentlige skal levere av ulike typer tjenester. Og det har gjort noe med politikken. Ikke sant? På 1990-tallet så handlet jo politikk ikke bare om å plusse på, det handlet veldig ofte om å kutte i budsjettene. Mens ser vi på de siste 10-15 årene, så det jo nesten klin umulig å få støtte for det minste og mest velbegrunnede kutt. Det tror jeg enhver finansminister gjennom de siste årene har opplevd, at det veldig liten aksept for å kutte i budsjettene, og enhver liten post på statsbudsjettet har sin interessegruppe som vet å gi lyd fra seg. Så jeg tror nok at i sum så har pengerikeligheten gjort at vi tar oss råd til mer enn vi ville gjort hvis budsjettene var litt strammere. Mikael, hva tenker du?
Ja, jeg er helt enig at pengerikeligheten, vi har jo selvfølgelig vært fornuftige ved å sette av penger til pensjoner. Det var et fantastisk grep som Stoltenberg den gangen gjorde. Samtidig så tegner han seg for også et meget luftig prosjekt da han 1. januar 2007 sa at vi skulle ha en månelanding. Det sa han til på første, ja, altså i nyttårstalen. Mens i virkeligheten så ble det prosjektet skrinlagt i mars 2013 i dypeste hemmelighet, fordi velgerne ikke skulle vite om det før valget, og så ble det jo da kjent 2 uker etter. Nå baserer jeg meg på Dagens Næringslivs tilgang til de dokumentene, jeg vil undersøke det, men de har ikke blitt korrigert. Og der mener jeg at Stortinget kunne rekvirert de regjeringsdokumentene uten å sette til side den kontyme som er om at regjeringsnotatene fortsatt kan være i regjeringspartienes eie. Fordi det er ikke noe hinder for at Stortinget kan få innblikk i dette, for det mener jeg at befolkningen skulle ha hatt innblikk i, at man unnlot å melde tilbake om at dette var avskrevet, altså bortkastede penger, 5 milliarder, brukte ingenting. Og hvis man altså da skulle... Jo, man fikk et testsenter, jeg er klar over det, som ikke har særlig nytte, men det kan de lære strides om. Men det, det Stoltenberg skal ha ros for, det var at alternativet var å gå videre med noe som enda ikke hadde bundet en gassmolekyl, og kanskje bruke det tredobbelte. Ove, helt kort til slutt. Ja, nei, i og med at vi langt over tida, så tror jeg bare skal oppfordre folk til å lese boka til Ekerhold, fordi jeg tror hvis man skal... løse disse problemene med at det brukes for mye penger unødvendig, så trengs det en bevissthetsprosess og dugnad. Og da kan vi starte med å lese den, så jeg tror jeg nøyer meg med det. Det slutter jeg meg til. Da gjenstår det bare å takke for debatten og gi en varm applaus til panelet.